Ja, vi er nå på oppgave 5. Klikk på pila. Den her. Klikk på et hjørne og hold knappen nede. Dra litt i hjørnet. Hvis jeg tar der og så trekker litt her, så ser du at mange ting forandrer seg samtidig. Når jeg trekker her, så endrer lengden seg på de to sidene. Arealet forandrer seg. Og omkretsen forandrer seg. Og det her skjer med en gang jeg flytter. Så når noe endrer seg, så vil andre ting endre seg. Og derfor så kalles GeoGebra et dynamisk program, dynamisk matematikkprogram, som vi skriver inn her. GeoGebra, dynamisk program. Ting endrer hvis andre ting endrer seg, og dette skjer automatisk og i samtid, som man sier, altså når det blir gjort. Go for it.